Gode landsmøte, dokumentet vi har til behandling, trekker opp noen grunnleggende prinsipper for en annen offentlig forvaltning enn det vi har. Og hvorfor er det nødvendig? Jeg har lyst til å gi noen konkrete og litt praktiske eksempler på hva mangelen på tillit, nærhet og snikende etablering av en fjern og ansiktsløs forvaltning fører til. Hvorfor dette er viktig, både praktisk og prinsipielt. Så la oss snakke litt mer om systemet NAV. Et system som knaker i sømmene på grunn av betydelige system- og organisasjonsutfordringer. Et grunnleggende problem i NAV er at det har fått utvikle seg til å bli en fragmentert og oppstykket organisasjon hvor den ene hånda ikke ser ut til å vite hva den andre gjør, og regjeringen lar fortsette utviklingen fortsette. Spesialenheten fatter vedtak om ytelser uten å se det nødvendig å snakke med folk. Kompliserte vedtak og standardbrev som folk må ha hjelp til å forstå pøses ut. Et telefonsystem hvor korte samtaler blir målt og premiert, og hvor ingen har krav på å bli ringt tilbake før 48 timer er gått. Et saksbehandlingssystem der lokalkontoret ikke avgjør søknader, men innstiller og sender videre til neste forvaltningsnivå. En førstelinje som fjerner seg stadig mer fra folk ved å innskrenke åpningstider og tilgjengelighet og kalle det moderniseringsstrategi. Et NAV som er samfunnets siste sikkerhetsnett skal nå i praksis bestå av sentralstyrte chat, telefon og selvbetjeningsløsninger. Et NAV som er utstyrt med et målekortsystem med så mange parametre at ingen egentlig vet hva som teller. Et rapport- og dokumentasjonsmølle som aldri tar slutt. Ukentlig ropes det varsko om NAV og om rettssikkerheten til folk. Dette er et kroneksempel på hva New Public Management, aggressiv mål- og resultatstyring og sentralisering av oppgaver kan gjøre med en offentlig etat. Fordi rapportering, dokumentering, instrukser og kontroll fullstendig overskygger målet om å gi innbyggerne gode tjenester. Den situasjonen vi står i nå er at det lokale NAV-kontoret, ofte det kommunale NAV-lokale NAV-kontoret, er fratatt både myndighet, tillit og ansvar til fordel for spesialiserte forvaltningsenheter som ikke møter folk. Fordi man ikke har tillit til at de lokalt ansatte kan gjøre de nødvendige vurderingene og fatte de riktige vedtakene. En slik organisasjon bygger ikke tillit blant folk, men det passer veldig godt inn i regjeringens politikk for de store systemer, for pulverisering av ansvar og for økende byråkrati. Det bygger heller ikke rettssikkerhet. Aldri har det vært så mange klager knyttet til ytelser hos NAV, og aldri har så mange fått medhold. Mangelen på en grundig politisk debatt om organisasjonsmodeller i det offentlige, om tillitsbasert ledelse, om kompetente førstelinjer, er en ulykke for det norske velferdssystemet. Mangelen på alternativer understreker bare behovet for en overgripende, helhetlig tillitsreform for å bygge offentlig forvaltning på en bedre, annen og mer bærekraftig måte. Derfor må det være et mål at vi fyller vår tillitsreform med et innhold hvor organisasjoner som NAV, barnevern, skole eller helsetjeneste har et system og en modell som er rigget med en førstelinje for folk, hvor de kan møte folk, hvor problemet løses og ikke oppstår. Takk.